Välkommen till KinoNytt April. April. Vi start skulle egentligen starta idag. Ja, men det rakk vi inte så vi fick inte med så då. Så då är vi över som du ser så är det djungelboken som ruslar och går bak här. Den kommer lite senare I morgon. Yep. Torsdag 7 april klockan 19.00 och söndag 10 april klockan 21.00. Då är det filmen om Eddie the Eagle, rett og slett. Ja. Brittiskene, han var den første, tror jeg, skihopperen fra Storbritannia. Og høyt sannsynligvis den siste. Høyt sannsynligvis. Han ikke så jævlig spredt mot det her. Nei. Og så sleper vi med barnefilmer ja. I april. Må vi bare beklage, men det var ikke den eneste ny barnefilm I hele april, så det ble litt annerledes program denne måneden. Og vi forsøkte oss på Facebook med en liten sånn kan komme noen forslag. Det var ikke en stor respons, vil jeg si. Ikke et stor, ikke et store. Så da blir det reprise med Mannen fra Snåsa. Ja, 10. april. 10. april klokka 19.00. Det vel en del som har spurt om vi skal vise den flere ganger, så da gjør vi det da. Ja. Og vi oppmerksom på tidspunktet, 10. Ja. April klokka 19.00, og der var på den Eddie the Eagle også, og går klokka 21.00. Ja. Ja. Det da på grunn av at vi ikke har barnefilmer, så blir det 19 og 21 i stedet. Stemmer, sånn det. Senior Kino. Yes. Heftig og begeistret, den toeren. Toeren, ja. Ja. Og sangen svinger. Nå skal du sabre. Ja, det blir tøft. Og synge. Det selvsagt ikke noe mot Alderdalsmannens kor, men det I hvert fall en film om seg her da. Ja. Forløpig. Og så kommer vi til Jungelboken. Ja. Som, nei da, ferdig. Ja, ferdig. Dårlig timing. Ja. Ja, ja. Samme da. Den kommer 17. april og 24. april. Mm-hmm. Og kommer klokka 7. Yes. Det to søndager etter hverandre. Mange vil kanskje tro at det var en barnefilm, men den har altså fått aldersgrense 12 år, så det ikke noe barnefilm. Nei. Og så det den som går bak her nå. Ja. Det Risen. Eller Risen da, som man sier på engelsk. Oh fuck. Oh yes, oh yes. Den går, vi har fått en forespørsel, så det en ønskefilm. Ja. Så håper vi dem som har ønsket den filmen. Drømmer seg fryktelig mange å komme på kino. Yes. Og da får jeg to muligheter til å komme fryktelig mange. Ja. Det søndagen 17. april klokka 21.00 og torsdag 21. april klokka 19.00. Yes. Og så, enda en reprise. En reprise, nemlig Birkebeinerne. Nå har de nemlig gått Birken, så da kan de se hvordan de gjorde I gamle dager. Regner meg, vi hadde to fulle forestillinger, så jeg tror det fortsatt en marked der. Fortsatt en marked. Og den har vel folk ønsket seg flere visninger? Ja, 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 den har vi ønsket. Det da søndag 24. april klokken 21.00. Blitt over I farung, vet du. Ja, vi drar å kikke litt bak her. Der Risen! Eller på engelsk? Risen! Yes, yes, yes. Og så til slutt I april. Captain America Civil War. Ja. Yes. Ja, hva skal jeg si om det? En ny Marvel-film, det. Ja. Og der traileren bak her. Nå, tror jeg. Der kommer Captain her. Der han. Det var klokka 7 da, og det var ja. På torsdag. Torsdag. Og så den går da, og første søndagen I mai I hvert fall. Ja, blir det den. Og vi hadde ikke noe dårlig vår I fjor, så vi så da at kino... Tala fra I fjor på mars har steget med 394%! Har vi klappet litt fra her, Dorla? Hurra! Takk, det bra. Så da regner vi at april blir påfølgende like bra. Så da var vi frem til... Var vi egentlig ferdig da? Var vi ferdig. Ikke noe musikalt innslag I dag, for at skogelig er på turné. Det sikkert en heller tvilsom turné, så hvor du med, det vanskelig. De burde ha etter dem nå sist, regner jeg med. Ja, men de kommer plutselig tilbake. De dro, jeg tror også, de som dro opp serieantallet til nesten 3000. Da vi hadde mistanke om at det en del som ser kino nytt, men ikke kommer på kino. Ja. Det har vi litt mistanke om. Ja, liten. Ja. Bortsett fra det, så skal jeg da fortelle månedens runevits. Det en gammel vits som jeg hørte...
Læreren min på barneskolen, Erling Mona, fortalte meg. Den bet seg inne på meg, det synes jeg var morsom. Det var en liten gutt, det var I gamle dager da, vet du. På, jeg vet ikke om det var på Dæli da. Men da var det da han kom bort til disken og skulle handle. Så var det en gutt han hadde med seg. Hadde med seg I kroner. Skulle handle, så sier han, jeg skal ha drops for 2 kroner, sier han. Så kjøper man ordene der, altså. Betaler den av gutten med 1 kroner, så sier kjøpmann. Han var med den andre kroner da. Nei, får ta tygge mi for dem da, sa han. Cheerios, see you, mate! Oh, yeah.